en følelse er jo også en måte å tenke på, kjenner jeg. Jeg bare liker den følelsen. Den melankoliske følelsen. Du liker melankolien din? Ja. Ja. Det er jeg. Mm. Har han fått seg noe arbeid her nå? Han skal bli kunstner. Maler. Krever mye for å bli det. Og kunne leve av det, ikke minst. Nå er jeg veien med deg. Men jeg vil tilbake til byen. Skjønner meg ikke på deg. Nå har jeg fått lånet til huset helt i august. Så du kunne male og forsøk å finne roen. Edward, I'm afraid we got some bad news. We need to close the exhibition. Why? They don't think these paintings are ready. Well, that's my choice, isn't it? Min sjel som to ville fugler der sliter hver til sin kant. De besides et stort geni. Nå skal de jo lære å håndtere deres kraft. Det sto i avisen at de aldri går ut mer. Trøtt på mennesker. Men de er jo her sammen med meg nå. Ikke frivillig. About me!